是顶了后，真的是定下来呢。Om han tok pluggen da når han... Du filmer med nå. Magnar i profil. Steik også. Hører inn jeg nå. Det gjør ikke det. Hang on. Du! Kjører. Åh! One for the glow, one for the pain, and one for the madness. Skal vi drive med det, Magnar? Det er for å få lekkene våre, så er det noen som gjør meg glad kjekkere med landet.